Voilà, like et clean. Rien, hein. Oh, ouais, là-haut, lui. Non, pas pour toi. C'est un peu là. Oh, I want to knife you. Du lave. Mais c'est la ca. Oh non, c'est la ca. Oh, oh sweet! Det er det beste jeg har fått i hele mitt liv. Ah, det er fortsatt masse der. Oi, herregud, det er masse. Jeg chaser én bud. Ja, han drepte seg selv. Jeg cleaner shoppen her, ja. What the shit, i team? Oh, herregud, det der var sykt!